Det er onsdag 10. januar. Velkommen til Dagsorden. Velkommen, Kent. Takk, og velkommen til deg. Takk. Og velkommen til alle seerne. Velkommen, velkommen. Kent? Ja. Nå har jeg endelig kommet hjem. Jeg har jo vært borte i vinter. Ja, du har Men jeg har jo fått med meg hva som har skjedd her, mens jeg har vært på tur. Ja, du verden, det er helt normal norsk vinter, har du sett. Ja, men det kommer som en sjokk hvert år. Det kommer like overraskende hvert år. Men det som har skjedd nå, da, det er jo det at vi har jo politikere som, som selv lever i la-la-land. Mm-hmm. Og så har de da drevet så iherdig propaganda at de har fått, jeg vet ikke hvor stor del av den norske befolkningen til også leve i la-la-land, sånn at vinteren kommer like overraskende på dem som jula på kjæringa hvert eneste år. Ja, det er sendt ut over 100 farevarsler, så vidt jeg vet, fra myndighetene om at nå er det fare på ferde, for det faller litt snø. Det er nå må alle være forsiktige. Ja, og ikke bare det, men denne la-la-land-politikken som de har holdt på med har jo resultert i, altså, hva skjer når man styrer samfunnet etter ideologi fremfor fakta? Ja, det som skjer da, det er at fører siden kommer fakta og biter deg i baken. Og det er det vi ser nå. Ja, det er det vi ser nå. Og da sikter vi oss til en spesifikk... Det har mange saker å ta her, men vi sikter til en spesifikk sak, og det er jo elbusser. Ja. Fordi ikke bare måtte sivilforsvaret inn og måke frem hjemmehjelpen i Sør-Norge, men... Og det må jeg legge til her. Ikke første gang hjemmehjelpen klager over at de ikke kommer frem med batteribilene sine. Altså. Det har skjedd i mange år. Også, men nå har det vært så mye innstillinger, for vi har elbusser i Oslo og Akershus. Batteribusser har tatt over for disse dieselbussene og gassbussene, som jo selvfølgelig blir gassbussene, ble jo kjøpt inn også for å liksom spare klima, men så kaster man de også, så nå skal det være batteri for alle penger. Og det virker ordentlig dårlig. Ja. Det var 1000 innstilte avganger på mandag, det var det. 200 på morgenen, 100 på ettermiddagen på tirsdag. Det har vært gjennomgående gjennom vintermånedene at avgangene har blitt innstilt, fordi batteribusser virker ikke. Og det var innstillinger i dag, hadde de innstilt dieselbussen min. Jeg skulle nemlig ta bussen, og da dieselbussen borte, for den måtte brukes et annet sted. Så ja, dette går jo strålende. Og så jeg en sak dukket opp på NTB i går, og det var at... De gamle togene funket ikke i kulla, og så tenker jeg, jøss, dette var da en merkelig form for balansering. Fordi at elbussene funker jo ikke i kulla, men nå tar man liksom de gamle togene. Hvorfor i all verden har de ikke byttet ut de gamle togene da? Nei, det er vel det at man har kanskje ikke alt sammen. Du vet, det er jo sånn med batteri, når man går over til batteriferger og batteritog og batteribusser og alt mulig, så selger man gjerne det gamle materiellet, som ikke er nødvendigvis gammelt eller utslitt. Det selger man til Afrika eller et eller annet land, hvor det da kommer til å fortsette å spy ut CO2, så klimaregnskap blir nøyaktig det samme. Ja. Det er jo genialt, og det gjør jo at man ikke har egentlig den reserven, fordi altså, det var jo ingen som tenkte seg at dette kunne gå galt. Altså når man innfører liksom sykkelstier og... Ja, er det mange som har syklet i? Har ikke sett noen de siste månedene. Jeg så en i dag. Virkelig, ja, det er jo noen som er ihuga. Jeg sykler, da kan alle sykle. Det er en av de folka der. Men altså, det var jo ingen som engang kunne forestille seg muligheten for at sykkelsatsingen kunne gå galt. Men det gjør den jo, fordi biltrafikken den er akkurat som før, og ingen sykler. Og hva gjør klimapolitikerne da, tror du? De tar det som bevis på at da må de satse enda mer på sykkelstien. Fordi det virker så bra. Ja, hver gang. Men jeg håper å le meg hjel, fordi vi hadde den oppe på skjermen her for et øyeblikk siden. Men byrådet i Oslo, Arbeiderpartiet kaller det altså byrådet i Oslo inn på teppet. Ja, og her må vi informere til alle seere som altså ikke sitter i Oslo-gryta, om at vi har fått et nytt byråd. Det har vi, tre måneder gammelt. I åtte år så har man også sittet med MDG-byrådet, hvor Arbeiderpartiet har vært en liten bitch under MDG og gjort alt som MDG sa, så de er i praksis styrt egentlig alt som har foregått i Oslo. Mm-hmm. Dette lille mikropartiet fra pikerommet. Og det har jo gått veldig strålende. Til slutt så fant velgerne ut at nei, nå får det kanskje være nok, og så gikk det over til et høyre byråd. Ikke at det gjør noe forskjell, men jo da, nå, for tre måneder siden så fikk vi altså et nytt såkalt konservativt byråd. Så det er spebarn, vi har en spebarnbyråd i all forstand, fordi Stortinget er barnehagen, byrådet det er da også. Ja, og det har kommet inn i og vært der i tre måneder. Og da kommer Arbeiderpartiet og sier at, vet dere hva, nå må dere ta ansvar for at elbussene stanser.
Ja, hvorfor er det problemer? Spør nå støyker de kaldt inn på teppet denne høyre byråden som har holdt på i 3 måneder. Hvorfor er det problemer i kollektivtrafikken? Det var vanskelig å svare på, gitt. Og her kommer det andre sjokket. Det andre sjokket, det første er det her, ok, Arbeiderpartiet prøver nå å peke på Høyrebyrådet, ja, og gi dem skylda for at vi har elbusser som spekter i kulla. Ja. Og så kommer det andre store sjokket. NRK spør! Dere satt i byråd til innenfor 3 måneder siden. Det var under ditt byråd kontraktene ble inngått. Gjorde dere nok? Nei, men i alle dager. Ja, i alle, hva er det som skjer? Jo, nei, men i alle dager. Har NRK begynt å lukte tegn i tiden? Ja, det kan se sånn ut, men ja, så svarer da Abdullah Aslabek. Mm-hmm. Det er nå situasjonen har oppstått. Og det er derfor vi kaller rådhuset for en barnehage. Fordi tross alt, altså, savner ikke du, Rebecca, politikere som sier ja, vi tok feil, det var dårlig, det var en dum beslutning, og vi angrer, og vi har skylda. Hadde ikke vært deilig med noen voksne folk i politikken? Jeg savner de, og så savner jeg de folka som ikke har lyst til å ta feil, som er litt grann... Forsiktig? Ja, forsiktig, og går liksom dette grundig i sømmene før de satser sitt liv og virke inn på noe sånn illusorisk ræl som de skal presse ned over hodene på hos alle andre, som du gjentatte ganger har skrevet, at det er ingen som har, det er ingen som har testet om dette virker. Det er ikke, og, eller om det utgjør noe forskjell for klima i det hele tatt. Nei, altså, det finnes ikke. Grønt skifte, det finnes altså. Altså denne energiomstillingen man ser for seg, hvor man fjerner alle hydrokarboner og går over til da strøm fra vind og sol. Det finnes altså ikke et eneste småskalaforsøk over lengre tid, hvor dette er forsøkt, og hvor man kan bevise at dette faktisk fungerer. Man har bare bestemt at det skal fungere over hele Europa på en gang, og det er jo en av grunnen til at jeg sier at dette må det ligge korrupsjon bak, fordi løsningen på vindkraftproblemene er alltid å bygge flere vindmøller, og hvem er det som driver og snakker om å bygge flere vindmøller? Det er ikke vindkraftbransjen, det er altså statsministeren. Og det er egentlig noe veldig, veldig mistenkelig som foregår der sånn. Så, men jeg har, altså, det er mangel på risikovurdering. Jeg har for øvrig, Brekka, det har ikke du vært i lupen på, men jeg har altså kjent en mail til Direktoratet for samfunnssikkerhet. Okay. Ja, og beredskap. Jeg har sendt en mail og spurte, Har dere foretatt en risikovurdering av det grønne skiftet totalt før det ble innført? Altså, hva som kan gå galt og hvilke farer man står overfor? Da fikk jeg svar fra selvfølgelig en PR-ansatt som sier at ja, det har vi. Her har du lenker i massevis. Så jeg fikk 2 lenker, og en hvor de hadde altså vurdert sikkerheten på batteriskutere og batterisparkesykler. Så sier jeg, nei, det var ikke det jeg spurte om, sier jeg nå. Jeg vil ha en total og samlet risikovurdering og konsekvensutredning for det grønne skiftet, og hva som kan gå galt med det. Altså som danner grunnlaget, det politiske beslutningsgrunnlaget, så politikerne vet hva de har forholdet seg til av farer. Så de ikke kan komme etter til å si, hei, jeg visste ikke at noe kunne gå galt. Vet du hva jeg fikk til svar da? Vi har ingen videre kommentar. La meg si det sånn, da fikk de en mail til hvor jeg spurte kort og godt noen 3 ja-nei-spørsmål, så får vi se hva som skjer. Men du får sikkert det samme svaret, vet du, som denne Arbeiderpartipolitikeren Abdullah. Men det er nå det har skjedd. Ja, det er nå det har skjedd. Det er nå det har skjedd, liksom. Det er nå det har skjedd. Nei, at det var vårt ansvar, at det var vi som innførte dette, at det var vi som sto på og tvang alle til å ta imot elbusser. Nei, eller ikke satt opp nok ladestasjoner på 8 år. Nei, det er jo ikke vår feil. Nei. Fordi det er jo nå det har skjedd. Ja, det er jo, nei, vi kjøpte ikke inn brannbiler. Vi trenger ikke brannbiler, for det er først nå brannen har skjedd. Men vet du hva? Ja. Vi trenger ikke å ta ansvar for noen klimaendringer, for det har ikke skjedd nå. Nei, det har ikke skjedd nå. Det skjer i fremtiden, ikke sant? Det skjer i fremtiden, ja. Da kan de ta ansvar. Er det den logi? Altså... New Public Management, velkommen til det. Ja, nei, altså, hva skal man si? Batteribussene, de er jo nye, og de har altså fått veldig mye kaos rundt det, akkurat som varslet og lovet. Men det har altså ingen tatt noe hensyn til, og ingen har brydd seg om, for heller ikke der har det jo kommunen gjennomført noen risikovurdering.
i forkant. Det har ikke vært noen konsekvensutredninger, og det har ikke vært noen risikovurderinger som har gått i noen høringsrunde før de skulle innføre alle disse materiene. Men de trenger ikke det, ikke sant? For det global oppvarming, så vinteren og snøen skulle jo være borte. Ja, det jo det de har hjernevasket seg selv og en del av befolkningen til å tro, sånn at vinteren kommer som en overraskelse. Det liksom og så er det jo dette problemet med at folk som er klimapolitikere, de er fanatikere. Og fanatikere, de kan altså ikke tenke seg muligheten for at de kan ta feil. Altså, de kan ikke engang forestille seg muligheten for at de kanskje kan ta feil, og noe kan gå galt. Og det er jo grunnen til at de suverent bare sier at nei, jeg bare innfører det. Jeg bare gjør det, for det kan ikke slå feil. Og dette er jo, hva skal vi si, enten barnslig, eller så er det altså veldig fanatisk. Og resultatet blir jo som det blir, da. Fordi altså, batterier, det er kjemi, det fungerer dårlig i kulla, og her er vi. Ja, men det er jo da altså, vi har en samferdselsminister, Kent, ja. Jon Ivar Nygård, som forsvarer da denne satsingen på elbusser. Han kommer fra Arbeiderpartiet og er samferdselsminister og sier ja. Altså, det var litt fascinerende å lese disse svarene, for igjen, vi savner jo politikere som sier ja, vi har skylda for problemene. Åpenbart har noe gått feil, og dette er en gal beslutning. Altså, det hadde vært så deilig å ha noen politikere som sier det, men det skjer altså aldri. Nei. Aldri. Nei. Så spørretimen i onsdag så ble altså samferdselsministeren presset på at elbusser ikke takler norske vinteren. Og Frank Sve. Ja, FRP's Frank Sve. Og han sier det at dette kalles vanligvis norsk vinter. Og han mener at statsråden at de nye elbussene har taklet den norske vinteren på en god måte. Og svaret er da, jeg har forståelse for at det er svært utfordrende for dagens passasjerer. Ja, jeg har forståelse, startet alt med det. Jeg har vært avhengig av buss. Heldigvis er det sjelden vi har slik sprengkulle som vi har hatt nå, svarte Nygård. Som bare kommer tilbake neste uke? Nei, det er ikke sjelden. Det er faktisk helt vanlig. Det så jeg på NRK, og ja, kjære seere. Jeg lider meg faktisk igjennom NRK-sendingen for deres skyld, bare sånn at dere er klar over det. Og hvis du setter pris på det, så kan du faktisk slenge et lite bidrag på VIPs til 638941, for det er en lidelsesreise. Du kan merke det med NRK Stakkars, eller et eller annet sånt. Takk skal du ha. Han understreker at Norge har klimamål og forpliktelser, så skal han også, fordi det er jo det viktigste her. Sånn. Men Kent, før du gjør det, jeg satt og så på NRK, og så sier han, nei, det har ikke vært under 20 minus siden 2010. Unnskyld meg? Jo, det har det. Det har det. Det har det. Jeg har ikke bodd i leiligheten min så lenge, og jeg har opplevd 20 minus, så nei. Kom ikke her! Og det verste er at disse bussene virker ikke 15 minus eller 10 minus. Altså, du har det samme problem i 10 minus også. Det er altså jo, men så kommer de med disse unnskyldningene. Nei, men vi har ikke nok ladere. Nei. Men hvorfor, altså hvis det ikke er nok ladeplasser da, hva har det med kulla å gjøre da? Nei, altså, da er det jo dårlig infrastruktur da. Altså uansett hvordan du vender og vrir på dette her, så er det dårlig politikk. Problemet er jo logistisk, altså bussen skal jo kjøre mest mulig, det er jo et produksjonsmiddel som skal kjøre mest mulig og stå minst mulig stille. Og en dieselbuss, den kan du tanke opp og så kan du kjøre hele dagen. Og det tar 5 minutter å tanke den opp, og så kjører den hele dagen, og så beregner man en rute derfra til ditt, og sånn og sånn og sånn, og da går bussen tom, så den kan ikke kjøre noe lenger enn det. Mm-hmm. Men også med batteribusser, så har du altså sånn at du kan ikke beregne ruten på den måten, fordi når det er 20 grader, så kan den kjøre så langt, men når det er 10 minus, så kan den bare kjøre halvparten så langt. Og da kan den ikke dra tilbake igjen til ladestasjonen, fordi det er kaldt, og da lader det enda langsommere, og du har ikke noe annet buss å sette inn, for å komme deg til punkt B til C, og så blir hele ruteopplegget nesten umulig å håndtere, fordi man kan ikke planlegge det på forhold. Men jeg synes jo dette er frekkhetens nådegave. Ja. For passasjerer som har vært avhengig av buss. Vet du hva, Nygård? Dere har sørget for at mange nordmenn er avhengig av buss, fordi dere skatter ihjel bilister som ikke kan kjøre inn til byen heller. Til og med folk som har bil vil ikke kjøre inn til Oslo. For det har gjort det umulig for å få det her til å gå opp økonomisk for folk. Ja. Og så har du frekkhet
frihetens nådegave. De som er avhengige av buss, vet du hva? Det koker. Ja, men jeg hører det. De presser altså folk. Nå har jo også de satt opp selvfølgelig bompengeavgiften. Ja, selvfølgelig har de det. Igjen, nå koster det snart 40 kroner. Nei, det koster over 40 kroner å passere altså bompeng. Og det er litt morsomt også, fordi Oslo det store verste veikrysset mellom nord og sør i Norge, så gjennomgangstrafikken jo dominerende i Oslo. Og selv de blir jo melket for penger bare for å kjøre gjennom Oslo. Så her tjener vi penger til Fornebubanen. Men altså, du har helt rett. Altså, her driver man altså å presse folk over på kollektiv og sykling og gående. Og så setter man inn et kollektivsystem som ikke fungerer. Ikke bare det, men man klarer søren meg ikke å rydde snø på fortauene, eller sykkelstien for den saks skyld, eller bilveien sånn at varer kan komme fram. Og jeg vet ikke om du så det, Kent, men det også var en sånn sak som jeg visste ikke hvor jeg skulle gjøre av meg, for det ble skrevet en sak om feminister da, som klagde over at det var altså diskriminerende å måke veien først. Fordi kvinner de gikk og tok buss, og så tenkte jeg, kjører ikke bussen på veien, og hvor skal kvinner gå hvis de ikke har noe sted å gå til butikken, fordi de ikke er... Ja, så uansett, det er samfunnet vårt. Ja, det er dette amatørmessigheten i det, og så er det denne barnslige, veldig barnslige og skjødesløse måten å røkte det politiske arbeidet på, hvor man bestemmer seg for at man skal endre ting og gjøre en omstilling, og så tar man altså ingen risikovurdering i forkant som sier at hva kan gå galt. Her sier han altså, når vi innfører nye krav, er utgangspunktet at teknologien skal være i stand til å løse oppgavene. Ja, men den er jo ikke det. Men dere har jo ikke noen risikovurdering i forkant som sørget for å si det, og derfor stoppe dette innføringen av denne teknologien. Og det er jo derfor dere har innført den, fordi dere ikke vurderer altså problemene som kan oppstå. Og så kommer dere ettertid og sier at nei, nå er det kullerekorder. Nei, 10 minus er ikke kullerekord i Oslo. Ikke 15 heller. Det er bare Voss. Det er men minus 30 normal. Er vel kanskje en ny rekord, jeg vet ikke. Nei, det har vært sånn. På den vanlige stasjonen så har de fortsatt ikke slått kullrekorden inn, men nå flyttet de bytta kullrekorden fra en annen målstasjon. For å bevise at det er global oppvarming. For å bevise at det er kullrekord, fordi det er ekstremvære, vi har dagt været og alt av vår skyld. Ja, fordi det er fordi jo kloden koker. Så. Men... Altså, det er jo mer politikerstråd. Så det han konkluderer med, da, det Nygaard konkluderer med, det blir for enkelt å si at det er elektrisk, så fungerer det ikke. Nei, det er ikke for enkelt. Det er fakta. Det er batteribusser, fungerer ikke kulda. Jeg har forslag til det, Nygaard. Og beviset for det er faktisk det kaoset vi står i nå. Det er ikke noen måte å løse dette på. Du kan ikke bygge et større batteri på bussene, du kan ikke kjøpe flere busser. Du kan altså ikke løse dette problemet på noen måte. Fordi hvis du setter opp ladere hver 30 hver 50 meter bortover, så må fortsatt bussen stå og lade, og det går alt for tregt, så da kommer ikke noen buss. Men jeg ønsker meg det, at, og Nygaard, nå snakker jeg direkte til deg, ønsker meg at du tar med deg telefonen din og laptopen din og går til... utekontoret som nå er borte, det står noe annet der i stedet for benken, og så synes jeg du skal sette deg der hele arbeidsdagen og jobbe på det fulladet batteriet med nettet fra telefonen din, og så skal du se hvor mange timer du får holdt på. Ja, og film det gjerne og send det til oss, takk. Men Kent, det er ikke bare hele denne situasjonen som er selvmotsigende og regelrett... Jeg vet ikke hva jeg skal kalle det uten å komme med noen... Altså, det er først og fremst avslørende for politikerne. Ja, avslørende. Fordi politikerne, de gjør altså feilslutninger, og når problemet oppstår på grunn av deres feilslutninger, så er de altså ikke villige til å si, ja, det var jeg som tok feil. Altså, på 60-70-tallet så gjorde politikere det helt opp til 90-tallet, så måtte man gå av når man gjorde sånne tabber. Mm. Fordi man rett og slett sa, vet du hva? Jeg har gjort en tabbe, jeg har ødelagt for borgerne, jeg har ødelagt, det kostet masse penger, og jeg er derfor ikke skikket å gjøre denne jobben, og så måtte man gå av. Og nå, en hær av PR-rådgivere skriver taler, og så kan man bare fortsette og fortsette. Ut i det uendelige, og ta ansvar og bli sittende. Og den måten å styre et land på, og styre en by på, det er altså helt uakseptabelt, fordi det er rett og slett barnslig. Og det å aldri ta ansvar, det er femåringer som sier, nei, det var ikke min skyld, det var noen andre sin skyld, det er det femåringer som holder på med. Og det er derfor vi kaller oss rådhuset for en barnehage, fordi de beviser at de er det. Men vi skal komme tilbake til en sånn selvmotsigelse hvert øyeblikk, ja. Men før vi gjør det, så skal vi kjøre i gang en liten reklame. Ja.
Hei! Vi i Dokument er glade for at du leser oss hver dag, lytter til Dokumentradio og ser på Dokk TV. Redaksjonen produserer døgnet rundt og trenger både abonnement og donasjoner. Dokument er unikt i Norge. Vi er det eneste virkelig konservative mediehuset. Støtt oss på Vipps nummer 638941. Det kan så. Vipps nummer 638941. 638941. Eller bli abonnent. Er du lokallagsmedlem? Ikke det? Nei, da har du muligheten å melde deg inn. Velkommen til oss. Torsdag 11. januar kan du se Dokuments nye talkshow Eksponeringsterapi med psykiater og lege Hanna Spir og undertegnede Rebecca Mistereggen, hvor vi rett og slett skal ta i bruk litt eksponeringsterapi for å vise hvordan dette woke-eventyret har skapt en hel rekke problemer i samfunnet vårt. Først ut er kjønnsideologi, som vil gå over 3 episoder. Du kan se første episode torsdag 11. januar klokken 18.00 altså. Velkommen til eksponeringsterapi. Ja. Vips er altså 638941. Det kommer, yes, det kommer veldig godt med. Kent, ja. Det har jo vært ramaskrik i nord, fordi Oslo-gryta, eller den bobla som politikerne lever i Oslo, den har slått ganske feil ut da, når du trekker deg nordover i landet. Og nå var det jo helseministeren stått i hardt vær her, fordi at Helse Nord har lagt en kuttforslag, hvor de vil legge ned akuttfunksjonen i Lofoten, og ikke engang starte opp funksjoner i det nye sykehuset som ikke er ferdigbygd i Narvik. Og da sier altså helseministeren det at vi klarer ikke å ivareta pasientsikkerheten. Det er for lang ventetid, så svaret er da å legge ned de viktige funksjonene som vi trenger fordi det er dårlig økonomi. That makes sense. Nei, vent. Det gjør det ikke. Det gjør ikke det. Hvem er denne helseministeren fra det? Kjerkol. Ingvild, ja. Kjerkol. Ja, fra Arbeiderpartiet. Altså, nå hører vi til historien at for det første må man jo si at Oslo-gryta, politikere som havner i Oslo-gryta, de behandler gjerne resten av Norge som en sånn koloni. Det er sånn kolonistyre. Ja. Det er sånn deres, det er jo det de lærer i EU. Ja, så skal penger inn til Oslo, men Oslo skal ikke gi penger tilbake. Det er metoden. For det andre så har jo Arbeiderpartiet, de la jo altså ned Aker sykehus i Oslo, i en by som, hvor befolkningstallet vokste raskt, og det å legge ned sykehus hvor befolkningen vokser raskt, det er ganske rart. Enda rarere, det er å insistere på Stortinget at man skal ha spredt bosetting i Norge. Man skal ikke ha spredt sykehus. Det skal ikke ha. Men det er jo det som er greia her, ikke sant? Målet er jo ikke ha spredt bebyggelse i Norge. Det ser jo sånn ut da. Nei, for det, og her kommer det enda en sånn liten, et lite knivstikk, fordi, pun intended. Her kommer det da, altså, her sier de at vi må sentralisere, de vil ha alle til Bodø og Tromsø. Har de beregnet ut CO2-utslippene de kommer til å slippe ut på den sentraliseringen som de foreslår? Det er nummer én, og nummer to er, du ser Oslo klarer ikke å kjøre busser eller måke veien en gang. Har du sett hvordan været er i Nord? Tror du det der, husker du helikopterne? Jeg har bodd i Nord-Norge i 3 år, så ja, det vet jeg. Jeg også, og tenkte de der ambulanseflyene som ikke klarte å lette og ta av. Altså, dette her... Ja, så dette går jo også på samfunnssikkerhet og beredskap, og jeg synes det er veldig, veldig rart, men altså, dette er jo sånn følgefeil antakeligvis av denne sykehusreformen. Du vet, man har jo da gjort helseforetak, du har ikke sykehus lenger, vet du har helseforetak, og et mål med helseforetak er at de skal gå overskudd.
Ja. Ja, og det jo noe folk glemmer i forvirringen her, sånn, fordi altså, sykehuset er ikke lenger sykehus. Nei, det fordi det en slags sånn new management-metode, hvor man kan måle hvor mye penger, og så følger det penger med hver pasient, og så kan sykehusene måle og konkurrere seg imellom om hvem som mest effektive. Men problemet med dette at, sykehusene går jo, de får jo kutt hele tiden, for hver gang de klarer liksom disse målene, så det betyr at de har for mye penger, så da kutter vi penger, for det må brukes på noe annet. Og da ender det med en sånn situasjon hvor sykehusene får kutt etter kutt etter kutt, og i en normal situasjon, som i Norge, som en helt spesiell bosettingsmønster, så trenger vi altså spredt syke, altså helsevesen. Det er vi helt nødt til å gjøre, fordi folk kan ikke bo på hver tue uten at de har tilgang på helsehjelp, på annen hver tue i hvert fall. Det er noe egentlig bare sånn det er, og når man holder på denne måten, så burde man altså slå fast at sykehus skal gå dundrende underskudd. Det er bra. Jo mer underskudd et sykehus går, jo bedre er det. Dundrende underskudd, det er det man burde gått for på Stortinget. Men i stedet for så gjør man det stikk motsatte, og så gjør man dette her til et helseforetak. Og dette er jo grunnen til at man hele tiden må kutte og bremse og holde igjen og sentralisere, sånn at denne latterlige kabalen rundt helseforetakene skal gå opp. Og derfor går jo også politikerne våre til private helsetjenester, fordi de har jo ikke tid til å stå i kø. De er jo så viktige, skal du vite. Ja, jeg har faktisk startet en kronikk på det og begynt å grave i det der greiene der. Sånn, fordi altså, Norge, og grunnen til det var at jeg fikk et tilbud fra Gjensidige om helseforsikring. Og så tenkte jeg, hva skal jeg med det? Altså, nå er jeg aldri på sykehus, eller jeg er aldri syk, så det er ikke, liksom, jeg er ikke så opptatt av helse og sånn. Men så tenkte jeg, helseforsikring, hvor mye koster det? Liksom? Det koster liksom mellom 300-800 kroner i måneden eller noe sånt nå. Så trask tilgang på helsehjelp. Så tenkte jeg, hva skal vi med det i Norge? Vi har jo ikke... Men så begynte jeg å se litt på det, og så viser det seg at altså, det har vokst fram en sånn privat helsetjeneste med private helseforsikringer. Og det er de samme folkene som jobber i offentlige, som jobber i det private. Ja, dette er en del. Dette, altså, denne helseforsikringen, hvor du går foran i køen til alle sammen inn i private, får privat konsultasjon av eksperter og sånt. Altså, dette er en del av benefits. Det er en av godene man får hvis man jobber i staten. Så staten, og selvfølgelig disse spesialistene som jobber i det private helsevesenet, de kommer fra det offentlige. Ja. Altså, du har et todel. Så man kjøper staten plass foran i køen, sånn at de andre må vente enda lenger. Det er det man holder på med her. Dette har grodd fram helt uten at jeg var klar over i det hele tatt, og det pussige er at det er ikke så mange som er klar over det. Nei. Og det er kjempesvært, så det må vi lage en egen sak på. Men det er mye å grave i, og akkurat helsevesenet er ikke så veldig god på det. Jeg kjenner lite til det. Så, der er det mye å ta av, men det var en annen ting jeg merket meg, for jeg led meg gjennom NRK i går, som sagt. Og, for det er jo styret da, Helse Nord, som sier at de godtar ikke dette forslaget om kutt i Helse Nord, og da spør da altså NRK-journalisten om, eller hun sier vel noe tilsvarende, og ikke ta meg helt, det er ikke ordrett, jeg tar det sånn som jeg husker det, om ikke helseministeren kanskje vil bytte ut styremedlemmene, så hun får mer lojale styremedlemmer, Kent? At? Helseministeren burde bytte ut styremedlemmene, sånn at de får mer... sånn at hun får mer lojale styremedlemmer. Lojale til helseministeren, men skal ikke helseministeren og styre i Helse Nord være lojale mot befolkningen? Altså, er det ikke... Så det viktigste er ikke å ta riktig beslutning. Det viktigste er å ha et lojalt styre, så man kan ta feilbeslutninger. Ja, det ble lagt noen sånne spirer på det da, i dette intervjuet. Jeg tenkte, hva er dette for noe? Altså, ja, også Helse Nord-sjefen har jo da altså... Hun føler seg presset til å gå. Jeg vet ikke helt egentlig hvem hun føler seg presset av her. Ja, og jeg vet ikke hvor farlig det er, fordi hvis du blir presset til å gå av fra en offentlig stilling i Norge, så blir du belønnet med en direktørstilling et annet sted, så hvor er problemet? Det er jo bare å gå hvis man er... Altså, de har jo ikke de samme problemene som vanlige mennesker, for eksempel bygningsarbeidere, som hele tiden blir sagt opp om å gå. Da venter ikke noen ny jobb. Ja, altså, de vil utnevne et nytt styre neste uke, skriver NRK. Ja, okay. Ja. Og da sier det årsaken dette er at det er så mange ubesvarte spørsmål om den nye sykehusstrukturen, og da har de da altså lagt inn bullet points her. Det ene er at
akuttberedskapen, hvor særlig Hurdalsplattformen sier noe annet enn det styret sier? Ja, de trenger akuttfunksjoner i distriktene også, skjønner du? Så det spiller ingen rolle hva Hurdalsplattformen sier. Det andre er at sykehuset Helgeland fremstår som litt prematurt. Aha. Ja vel. Det tredje er at funksjonsfordelingen mellom de to store sykehusene i UNN Tromsø og Bodø. Men her satser man da altså på at alt skal sentraliseres, og at pasienter skal reise over vanvittige avstander. Det høres ut som Oslo-politikk. Det er Oslo-politikk som tror at alle bare kan sykle rundt hjørnet og være på sykehuset. Ja, nei, altså vi har jo sett en sånn glidning av dette her også, og også særlig om for fødestuer. Nå har jeg aldri født noen barn, men jeg har fire av dem, og la meg si det sånn, det å kjøre over fartshumper med høygravid kvinne som er i ferd med å føde, det er lite heldig. Sånn at det kan være greit å opprettholde, men igjen, man er besatt av at dette skal gå økonomisk, i stedet for å være besatt av å gi folk den helsehjelpen de faktisk betaler skatt for. Og det er det som er så opprørende. Og det er ironisk nok i og med at de har vedtatt en ny smittevernlov for å beskytte folk fra pandemi og farlige tilstander, og så driver de og legger ned sykehus, og vil legge ned funksjoner. De kutter i budsjettene til sykehusene og sender pengene ut i sånn sort klimahøl, hvor de aldri kommer tilbake igjen. Det er bare bruk av penger. Og her snakker vi da altså om penger som kunne ha vært puttet inn på folkehelsen. Hvis folkehelsen er så viktig, så bruker vi penger på det. Og vet du hva? Her kommer et annet fenomen inn som vi faktisk er lite berørt og lite snakket om. Har du lagt merke til, Rebecca, at det blir aldri bra nok? Det blir aldri bra nok. Aldri. Det er aldri bra nok. Altså, det finnes ingenting i norsk forvaltning hvor man faktisk sier, nå fungerer det, vi trenger ikke gjøre noe med det, det er perfekt, det fungerer som det skal, alt er bra, og vi trenger ikke reformere det, eller omstille det, eller ta noen reformer, eller noen ting, fordi det virker. Så som vannkraften. Ja, sånne ting får du aldri høre. Alt skal endres, alltid, hele tiden. Og så endring, og dette her er denne endringsiveren. Det virker som om norsk offentlighet har blitt så stor nå, at de sitter, i stedet for å tvinne tommeltotter og pelle seg nesa, dermed ikke gjøre noe, spille kabal på maskinen, og egentlig ikke gjøre noe ugang, og bare ta lønnen og gå hjem, så må de altså føle at de gjør et eller annet. Og det betyr at de skal gå løs på systemer som fungerer. Har du hørt om strikking eller sykkelritt? Liksom? Slutt å gjøre jobben deres, bare spill kabal og spis kake. Fordi det kommer til et punkt i forvaltning hvor ting fungerer. Ja. Og så trenger man ikke gjøre noe mer med det. Så som vannkraften. Vannkraften funka. Ja. Energinettet funka. Ja. Og så begynte man med dette rælet med vindkrafter, og så ødelegger man alt. Sykehusfordelingen og fødestuer over Norge for 40 år siden, så fungerte det. Det var bra. Det var ikke noe vits å gjøre noe med det. Og når det blir flere og flere mennesker, så kan man ikke begynne å kutte Men, på Kent, sykehus. Men Kent, hvis ikke jeg kan gjennomføre en reform, så får jo ikke jeg noe ettermæle. Nei, det er akkurat det. Ja. Det blir altså aldri bra nok, og det skal alle være klar over, at hvis man prøver å innrette seg etter politiske krav, for eksempel at du skal resirkulere med 3 søppelbøtter, da kan du banne på at om 2 år så må du ha 5, og så må du ha 7, og så må du ha 12. Men alt handler samme sted likevel. Ja, for det blir aldri bra nok, uansett hva du gjør. Hvis du ikke kjører, først kjøper du euro 4 buss, men det holder ikke, da må du kjøpe euro 5 buss, og nå er det euro 6 buss, men selv ikke det er bra nok, så blir det gassbuss, og så blir det elektrisk buss, men fortsatt blir det ikke bra nok. Det skal fortsatt, altså, pengebruken i Norge er altså så absurd, fordi man aldri når noe mål. Man setter seg mange mål. Det finnes ikke et land i hele verden som har flere... Det er hårette mål. Ja, det finnes ikke et land i hele verden som har mer hårette mål og store visjoner. Men man når aldri fram, har du lagt merke til det? Ja, nei, det har jeg ikke tenkt over, men når du sier det så... Det finnes ikke en eneste politiker som sier, vet du hva? Nå er det bra! Vi gjorde en god jobb, la oss klappe hverandre på ryggen. Ja, nå er det bra, nå går vi hjem og tar lunsj, fordi nå fungerer det. Ferdig. Kommer ikke til å skje. Verken med militæret, med politiet, med helsevesenet, med klima, med miljø, med noe som helst i Norge. Men de følger nøye med, og så tror de. Ja. Ja. For det er de to viktigste tingene i politikken, ifølge Støre. Han tror, og så følger han nøye med. Ja, og du vet, når du skal endre alt hele tiden, så er altså noe av det viktigste du kan gjøre, det er selvfølgelig risikovurdering i forkant. Men og det finnes ikke lenger. Aldri. Så det blir som det blir. Men Kent, vi har en sak til, og jeg ville ta med den i forhold til disse forholdene i Norge, fordi det sier noe om
hvor vi er i konteksten som folk er så opptatt av når de har lyst til å bortforklare noe, men vi skal ikke bortforklare, her skal vi sette ting inn i en sammenheng så folk forstår det større bildet. Når det gjelder sentralisering, såkalte klimamål, altså den pengepolitikken som føres, og hvorfor man kutter i distriktene, og det, alt dette bunner tilbake til Agenda 2030. Dette er FN som, FNs bærekraftsmål, som presses igjennom, fordi vi alle skal ha det like dårlig. Og vi skal bo i 15 minutters byer, og vi skal sykle til sykehuset som kanskje finnes. Men jeg synes det da var litt sånn ekstra ironisk, Kent, at nå FN er bekymret. Akkurat som Støre sa, FN er bekymret. Ja, det er de nok. Over lav økonomisk vekst og stigende arbeidsledighet. Og det var en ting i denne saken som jeg synes var veldig interessant, og det er at nesten ingen av G20-landene opplevde reallønnsvekst. Det er usannsynlig at etterslepet fra 2023 kommer til å bli hentet inn i nær fremtid, ifølge denne rapporten, Kent. Nei, du store min. Ja, men driver ikke dere med sånne store grønne industriløft, og nå blir det grønn omstilling? Og så mange arbeidsplasser? De har jo skapt så mange arbeidsplasser med vindkraft og alle disse grønne omstillingene. Ikke minst oppe i Mo i Rana, har de 3000 arbeids. Nei, vent, det var ikke det. Nei, de har ikke laget et eneste batteri, nei. Nei, det var sånn det var nå. For alt som jeg varslet for 4 år siden. Vet du hvilket land som briljerer? Russland, Kina og Meksiko. De hadde alle reallønnsvekst i fjor, men ja, fortsett. Altså, når det kommer til politikk, så er det et prinsipp som leserne og seerne må være klar over, og det er at du må aldri høre på hva politikere sier. Du må se på hva de gjør. Du må se på hva de gjør. Det er det du må gjøre. Mm. Altså, det er helt uinteressant hva som en politiker sier, ytter eller mener, fordi alt sammen, når Støre holder en nyttårstale, så er det altså ikke han som snakker, det er PR-rådgivere som har skrevet dette her sånn. Du kan ikke høre på hva politikere sier, for det er helt meningsløst, det er bare PR-pjatt. Du må se på hva de gjør, og hva resultatene er, og når de treffer deg. Fordi det finnes ikke noe sammenheng mellom hva politikere sier og hva de gjør lenger. Det var det før, men det er 30-40 år siden, dessverre. Så driver de med en sånn massiv gaslighting av befolkningen, og så peker de fingrene på hverandre. Og snakker, altså hver gang, og dette her har jeg sittet nå og tenkt på et døgn, Kent, fordi hver gang jeg er ute på X, tidligere Twitter, og kritiserer norsk politikk, så kommer det alltid troll ut av sånne svarte huler i fjellsprekken, og går rett i forsvar. Og så har jeg tenkt sånn, dette her er egentlig et ganske interessant fenomen, fordi det er de samme folka som mener at Norge ikke har en identitet, Norge har ikke noen kultur, det skal være globalt, multikulturelt, jada, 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 jada. Men hele deres personlige identitet, i likhet med andre religioner, er at velferdsstaten er deres identitet, og kritiserer du velferdsstaten, da rakner det. Da rakner det. Nei, Norge er verdens beste land å bo i. Det var det en gang. Ja, og så skjedde det her. Og så snilte man på det, selvfølgelig. Altså, velferdsstaten ble jo bygd opp etter krigen av Gerhardsen og den gjengen der, sånn, som hadde en genuin bekymring for altså arbeiderklassen og fattigfolks kår, og ville gjerne utjevne da forskjellene som fantes før krigen. Fordi hvor det var mange rikinger, og så var det veldig, veldig mange som var veldig fattige. Og det er klart at dette var et politisk prosjekt, et omstillingsprosjekt som ikke foregikk etter noen bærekraftsmål eller noen høyere mål. Det bare var det var en kurs, og det fikk det ta den tiden det tok. Og man kan si mye stygt om Arbeiderpartiet og Gerhardsen. Dette var maktmennesker dette også, men resultatet er altså udiskutabelt at Norge fikk at Norge på 80-90-tallet hadde da et fungerende velferdssystem som mange misunte oss, det er det ingen tvil om. Men det som foregår nå, det er å snylte på den jobben som er gjort. Det er jo ikke det man bygger nå. Nå bygger man noe helt annet, og jeg er litt usikker på hva dette blir, fordi igjen, politikere kommer aldri i mål. Det er alltid noe mer som skal skje. Det er aldri bra nok. Jeg synes det her er ganske fascinerende. Det er en studio i
vet ikke, antropologi eller jeg vet ikke. Altså FN bekymrer seg over at de økonomiske forskjellene i mange land tiltar. Ja. Samtidig synker produktiviteten i mange land, noe som fører til en kraftig brems i den økonomiske veksten. Mm. Og hvilke land er det vi snakker om da, Kent? Hvem er det som har hatt en nedgang i industriproduktivitet? Kan det være Tyskland som ikke har aluminiumsfabrikker lenger? Kan det være Frankrike? Kan det være andre EU-land som, som ikke har den samme bilproduksjonen? Ikke har den samme, altså, det er kan det være Norge som har systematisk avindustrialisert siden 1990-tallet? For eksempel? Altså, Norge har altså flyttet all sin batteriproduksjon. Den ble lagt ned i 1995 i Norge. Da hadde vi hatt batteriproduksjon i mange, mange år. Den er borte. Alt sammen er sendt til Asia. Og all industrien, spikeverket i Oslo, det ble lagt ned. Alle disse bedriftene, som alle disse hjørnesteinsbedriftene, de har forsvunnet en etter en fra Norge. Og det er gjort altså på Arbeiderpartiets vakt. Ja. Men vi skal leve av luft og kjærlighet fordi, og klippe hår til hverandre. Skal, nei, nå skal vi ha det komparative fortrinnet. Vi skal være globalisert, ikke sant? Og så får vi billige t-skjorter fra Kina, så vi trenger ikke tekstilindustri. Norge har en kjempestor tekstilindustri. På 80-tallet. Men alt sammen er borte. Men nå, og så står alle og lurer på, hvorfor går arbeidsledigheten opp, og hvorfor går produktiviteten ned? Nei, si det. Altså, Norge har ansatt og skjult den enorme arbeidsledigheten som finnes i Norge. Den er altså gjemt bak studier og blant folk som er ansatt i staten og det offentlige, som har vokst til helt ubegripelige proporsjoner. Og så er det selvfølgelig gjemt i trygdesystemet, hvor 10% av den norske befolkningen er uføretrygda. Mm. Og all denne kamuflasjen, det er jo for å opprettholde dette her illusjonen om at Norge er verdens beste land å leve i. Og ja, det har kanskje vært det. Men det var Sverige også. Ja, og det er dessverre ikke sånn at det er gitt at selv om du er verdens beste land å leve i, så blir det sånn i all fremtid også, uansett hva politikerne gjør. Det er altså ikke sånn politikk fungerer. Politikk har konsekvens. Men et av de argumentene som går inn er jo sånn, ja, men vi har helsevesen, vi har, har det sånn, og vi har sånn, og vi kan være syke, vi kan sånn og sånn. Mm. Men politikerne våre og offentlige ansatte sniker jo køen med å kjøpe seg privat helseforsikring. Det skjer jo her også. Det er jo ikke noe. Og du betaler skatt, og det koster 350 kroner å gå på legevakt da. Ja. I egenandel? Ja. Ja. Det er ikke gratis. Det er ikke gratis lenger. Det var ikke sånn som det var før. Altså, hva er det man ikke har fått med seg? Men jeg synes jo... Altså for på 70- og 80-tallet, når du skulle føde, så lå du altså på sykehus i en uke. Ja, da ble du tatt hånd om, og du fikk omsorg, og du fikk pleie hvis du trengte. Du kunne selvfølgelig dra hjem når opplæring. Du lyste det. Du fikk opplæring, du fikk pleie. Ikke sant? Akkurat som du var en sykehuspasient, for det å føde, det er ganske dramatiske greier. Fæle greier å se på. Huffa meg. Brutale greier. Og det er klart at dette er veldig tøft for mange, og mange, det er en veldig stor omstilling som går veldig fort, og da trenger folk hjelp. Og nå får du helsehotell. Jeg har vært på helsehotell, og siste barnet vi fikk da, sa altså min fru at, vet du hva, jeg går ikke tilbake dit. Der er det ikke noe hjelp å få. Det er bare meningsløst. Sånn at man omstiller og omstiller og omstiller, og så har man altså et fenomen som også kalles altså, finanskrisen. Husker du den, Rebecca, fra 2008? Mm-hmm. Ja, det FN snakker om her sånn, det er egentlig en ettervirkning av finanskrisen. Hvor man lot altså bankvesen og kapitalistjævler utnytte folks sparepenger, boligdrømmer, pensjoner, helt hemningsløst, helt fritt, uten noen reguleringer eller noen ting. Og så tok de alle penger, og så ble de kjemperike, og så fikk de finanskrisen, og så gikk de nedover hjem, og det ble konkurs. Og det omfordeler altså penger fra fattig til rik. Det er sånn finanskriser fungerer, og det er grunnen til at man får disse problemene som blir veldig langsiktige og kommer langt i ettertid. Og klimaendringene, det store grønne skiftet, det handler altså om å ta offentlige penger og gi til private profitører for at de skal lage klimaløsninger som vindkraft og sånt nå.
Som aldri blir noe. Og se på Freyr. Hva det de gjør for noe? Nei, vi skal bygge batterifabrikk med 3000 greier. Og får vi ikke nok penger av staten? Nei, da gidder vi ikke. Da flytter vi til USA. Så har de allerede hentet ut en hel del midler. Men altså denne klimabyen i Saudi-Arabia som... Ja, jeg har skrevet om den også. Altså, når man sløser bort penger, og man bruker offentlige midler og sender dem til åpenbar svindel, sånn som også karbontrading og sånne ting, så er det helt åpenbart at produktiviteten går ned. Det er helt åpenbart at effektiviteten minker, og at arbeidsledigheten øker. Det er selvsagt, fordi det er den politikken man fører. Ja. Igjen, man kan ikke se på hva folk sier, disse politikerne. Du må se på hva de gjør, og resultatet av det. Og her er resultatet. Og de klær seg huser. Ja, det var rart. Det var merkelig, fordi Gilbert Hungbo i FNs arbeidsorganisasjon, han sier at fallende levestandard og svak produktivitet kombinert med stadig inflasjon skaper grunnlaget for større ulikhet og undergraver forsøket på å skape sosial rettferdighet. Men det er jo de som selv skaper denne sosiale urettferdigheten, og de ikke har de noen løsning på problemet, og ikke har de noen bakgrunn for hvorfor produktiviteten faller. De kan ikke svare på noe av det. Og så er det jo også som du skrev i din kommentar, Kent, nå husker jeg ikke hva overskriften på den var, men så dette med man skal kutte i alle offentlige sektorer hele tiden. Alt som er til tjeneste for folk, det skal man kutte i. Men man skal importere migrant etter migranter etter migranter etter migranter. Så man har ikke altså, du kan ikke kutte i offentlige tjenester. Du kan ikke unnlate å bygge ut infrastruktur og utvide helsetilbudet og så videre. Når du importerer en hel rekke folk, altså, hvordan skal dette fungere? Hvordan er dette ment å fungere? Nei, altså, man innfører jo nå en ny paria, altså en ny underklasse, en ny sånn der en ny gruppe kasteløse med masse import av mennesker fra tredjeland, som selvfølgelig gjerne vil komme til norsk trygd og vestlige velferdsordninger, fordi det ville jeg også gjort hvis jeg bodde i Afrika og hadde ingenting, men problemet er at disse menneskene er utdannet. De kan ingenting. De har ikke noe å bidra med overhovedet. Og det er klart at når de ikke får det de ønsker, så går det til kriminalitet, fordi det er eneste måten å overleve på når man blir fattig. Altså når folk blir fattige, så begynner de med kriminalitet. Det er bare sånn det er. Det kommer nordmenn også til å gjøre. Altså, da øker prostitusjonen, da øker tyveriene, da øker svindelforsøkene. Det er sånn det fungerer. Så når man importerer fattigdom, så får man altså fattigdom, tro det eller ei. Nei, jøssen, og alle klør seg og lurer fælt på hvorfor dette skjer. Og det blir denne inkompetansen og denne manglende igjen. Her er det også aldri vært noen risikovurderinger som har dannet grunnlaget for beslutningene man tar. Man bare gjør ting fordi man... Ja, man har bare fjernet risiko helt ut av politikken, men jeg synes jo du påpekte jo dette her før vi gikk på lufta, Kent, men min favorittperson, FNs generalsekretær Antonio Guterres. Han tror nemlig at denne situasjonen kan løses, da, og det skal løses da med bærekraft og equity. Ja, det er klart det skal gjøre det, fordi det er igjen bare prat, ikke sant? Altså, så mer av det samme er egentlig det han mer sier? Mer av det samme er, altså dette er jo det man har gjort i Sverige, altså løsningen på alle problemene, det er å gjøre mer av sampolitikken som man har ført. Akkurat som, og det er det samme med klima, hvis sykkelstien ikke virker, ja, det er bevis for at da må man bygge flere. Hvis vindkraften ikke virker, da må du bygge mer vindkraft. Altså hele tiden så bare vil man fortsette med disse politiske feilslutningene og aldri ta egentlig ansvaret for de feilene man gjør, og det er klart at det har konsekvenser. Altså, man har et veldig robust og solid samfunn i Norge, bygget gjennom mange, mange ti år, men det var jo ikke evig, det er jo ikke gitt. Altså, Sverige kollapset i vold og bomber i løpet av bare ti år. Det går fort. Det går veldig raskt, men han sier det altså, by unlocking big, bold investments, we can drive sustainable development and climate action, and put the global economy on a stronger growth path for all. Inequality is tearing our world apart. In 2024, we must seize the opportunity to create a more inclusive, resilient global economy that works for everyone, everywhere. Og vet du hva jeg kjenner mens det går kaldt nedover ryggen på meg? Ja. Sentralisert, digitalisert valuta, det er det jeg kjenner her. Ja, altså, vi ser jo her konturene av at klimapolitikken skal løse alle problemer i Vesten.
alle problemer skal løses, men de skal først og fremst løses for at alt skal bli likt. Alle skal behandles likt. Vi skal ikke behandles likt, vi skal, i motsetning til politikerne, så skal vi nå et mål om å være like i endestasjonen. Så hvis du har det bra, så skal du rives ned. Har du det dårlig, så skal du løftes opp. Equity. Ja. Utfallslikhet. Og denne politiske tanken er ren gift, fordi man kan bruke opp hele oljefondet og så mye penger som finnes i verden på å prøve å få hydrokarboner vekk og få klimatiltakene til å virke, og det kommer altså ikke til å virke, fordi det har ikke noe matematisk, økonomisk eller fysisk forutsetning for å virke. Det har aldri kunnet fungere. Det virker ikke på papir, og da virker det ikke i virkeligheten. Men det tar man altså ikke hensyn til, fordi man har ikke noe risikovurdering for det, man har bare lyst til å gjøre det. Og denne inkompetansen, da havner man selvfølgelig i den samme diskusjonen som alltid. Er dette en konspirasjon for å ødelegge samfunnet, eller er det bare ren dumskap? Fordi resultatet blir akkurat det samme. Men Kent, ja. Du graver. Jeg graver, jeg også. Og jeg vil be dere der hjemme om litt hjelp. Jeg har allerede fått litt hjelp av noen av dere. Men hvis det er bønder der ute i det ganske land, gjerne melkebønder, eller folk som driver med kylling og høner og egg, eller annen drift med dyr, så vil jeg veldig gjerne snakke med dere. Så send meg gjerne mail på rebecca@document.no hvis du kunne tenke deg å slå av en prat. Du kan få være anonym hvis du ønsker, i hvert fall i første runde. Så får vi se hvor det bærer, Ken. Ja, vær det godt om kildene våre, det skal være visst. Ja. Så her kommer det flere ting på gang utover året, Kent. Vi må følge med på hvordan denne FN-politikken, EU-politikken og denne klimasvindelen påvirker nordmenn og Norge og vår produksjon her. Ja, og jeg kan forsikre, som jeg har skrevet og dokumentert nå i mange, mange, mange år, at dette kommer ikke til å fungere, og så lenge man holder på med denne politikken som ikke fungerer, så kommer det til å bli verre. Det gjør det. Og vi ser Tyskland, Frankrike og Nederland har bøndene er en viktig del, så ja. her må vi trå til. Her må vi trå til. Så, vips til 638941 hvis dere vil hjelpe oss. Og dette programmet var selvfølgelig laget med en horde av PR-agenter som har fortalt hva vi skal si. Nei, jeg har ikke det. Dette går faktisk rett på lufta på direkten, og vi bare finner et tema og skravler. Det er måten vi gjør det på, fordi vi vet hva vi snakker om. Vi sitter nemlig og graver i dette til daglig. Så håper det var til info. Husk å dele. Husk å dele og like, og så sier vi på gjensyn. Takk for i kveld. Takk for i kveld. We'll be right back.